egentlig på tippen, jeg ser om deg, oi, oi, oi. Åh, jeg bare får så stimulasjon i ræv, og så, åh. Oh. Altså, i stedet så bare filmet det rand, og så var det liksom sånn, kaller Sondre i neste bakke. Det får du se i neste episode av GoPro, Sondre. Har du fått det? Nei. Han, faktisk. Altså, han var rett foran meg, sant? Så bare filmet meg, sant? Altså, det er noe bra at han ikke faller. Will Sondre fall in this? Up or back, yeah. Don't you agree? I'm going to go to the house. Nei, sånn har jeg hørt det. Sånn. Jeg klarer det ikke, altså. Jeg skal du gå først? Du kommer først. Jeg bare gir en liten... Hva er du? Push! Åh!